Tønsberg er en by med sterke tradisjoner i vår kirkehistorie. Den var således det første hovedsetet for bispen i Sørøst-Norge. Efter beslutning om deling av Oslo bispedømme er Tønsberg atter blitt bispeby. Filmrevyen har i den anledning avlagt et besøk i den ærverdige stad. Statuen av Sven Føyn er reist foran Sankt Laurentiuskirken. Sogneprest Erik Svensen, som her kommer fra gudstjenesten, blir den nye domprost. Det er enda ikke avgjort hvor den nye biskop skal få sin residens, men meget taler for at det blir i den gamle Teigegården, like ved svingbroen over kanalen, som for tiden står tom. Tyskerne holdt til her under krigen og herjet stygt, så det må en omfattende restaurering til før bygningen eventuelt kan tas i bruk igjen.